Hei. Da vil vi ønske velkommen til opplæring i forhåndsstemming. Og vi som ønsker velkommen, det er da jeg som heter Elin Moen, jobber i politisk sekretariat. Så er det Tove Flisnes Oppskar i politisk sekretariat. Og så har vi med oss Kristin Torine Amda, som også er her. Vi sitter i 10. etasje på rådhuset. Og vi bare gjør oppmerksom på at opplæringen, den tar vi ut, og så legger vi ut opptaket i Mobilize, sånn at man kan se det i ettertid. Der er også mulighet for å stille spørsmål underveis, så vi tar også en spørsmålsrunde helt til slutt. Så da skal vi starte en presentasjon. Et lite øyeblikk. Ser dere nå? Ja. Vi må bare starte og begynne. Hvis dere ser her da, så innholdet på det vi skal gå igjennom i dag, det er da litt om lovverket og grunnleggende prinsipp. Og så er det tid og sted for forhåndsstemminga. Litt om programmet for valgmedarbeidere, Mobilize, praktisk gjennomføring. Manntall, bruk av EVA, litt om avvik, beredskapsrutine, hva politiske parti vi har, litt om sametingsvalget og litt om støtte som vi skal gi. Når det gjelder lovverket og grunnleggende prinsipp, så vil vi vise til valgmedarbeiderportalen.no som oppslagsverk. Det er veldig, veldig lurt å studere den og ha den lett tilgjengelig. Vi har jo også valg.no, og så har vi valglokaler.no, og så har vi også kommunens hjemmeside. Der finner du under politikk en rubrikk som heter Valg 2021, og der har vi lagt veldig mye praktisk informasjon om valget i Ålesund. Vi har kapittel 8 i valglova, som omhandler forhåndsstemming. Og hovedpunktet her er jo blant annet dette her med at perioden er fra 10.8. til og med fredag 10.9. Og så at på den ordinære forhåndsstemmingen så må det være to stemmemottakere til stede. Minst to stemmemottakere for å ta imot forhåndsstemmer. Vi kan også vise til valgforskriften, kapittel 6. Her står det særlig om gjennomføringen, den praktiske gjennomføringen av forhåndsstemmingen. Når det gjelder de grunnleggende prinsipper, så er det jo dette her som er viktig. Det er dette her med rettledning av velgerne. Litt om smittevern, at de blir tilbudt å sprite hendene når de kommer inn. Og litt om denne, at vi lager en god løype i lokalet med valg av lukke og ruter velgerne på korrekt måte. Velgerne skal jo være alene i avlukket, og vi må passe på at gardiner er trukket før, og at de kommer ut med korrekt brettet stemmeseddel. Og at vi ser til også å passe på at de bare har én stemmeseddel, og ikke har et omslag eller andre ting. Når det gjelder stemmerett, så er det da norske statsborgere som er født fra 2003. Som har stemmerett. Det er viktig å huske på at vi som valgmedarbeidere har taushetsplikt om alt som skjer i valglokalet. Vi må ikke ha på oss politiske merker eller sånne ting. Det skal være politisk nøytralt fra oss. Og vi må også huske at vi ikke skal opplyse om bruken av stemmesedler. Når det gjelder dette med assistanse og hjelp til velger, så er det sånn at vi kan gi, som stemmemottaker kan vi gi assistanse, eller velgeren kan peke ut en annen hjelper til å gi assistanse. Før så var det sånn at det alltid skulle være med en stemmemottaker når det skulle gis hjelp. Nå er loven endret sånn at det velgeren kan bestemme at han vil ha bare en annen person til å hjelpe.
Når det gjelder tid og sted for forhåndsstemming i Ålesund, så vil det bli forhåndsstemming på alle innbyggertorger i kommunen. Det vil si i Steinsand, Brattvåg, Skodje, Sjøholt og Ålesund i ordinær åpningstid. Den ordinære åpningstiden den er da til 14:30 på alle innbyggertorger utenom Ålesund som har til 15:30. Og siste uka før valget så har vi åpningstid til klokka 18:00 mandag til og med torsdag, med unntak av Skodje. De har bare fram til 14:30. Selve siste fredagen så er det åpent bare til ordinær åpningstid. Vi snakket litt om det at hvis det kommer noe, hvis man er til stede på innbyggertorget og det kommer noen velgere sånn litt før eller litt etter åpningstidene, så skal man prøve å være behjelpelig og ta imot stemme hvis man er to til stede. Vi vil jo ha et utvidet tilbud for forhåndsstemming ved dette valget. Vi vil holde åpent på Moa helsehus i det tidligere biblioteklokalet alle hverdager fra 12 til 18, pluss at vi vil prøve å få til de to siste lørdagene før valget. Vi vil også ha et valglokale på Amfi Moa alle hverdager fra 12 til 18 og de to siste lørdagene før valget. Vi vil også være til stede i lokalet på Digerneset. Det tilbudet åpner 16. august. Og der vil vi også være alle hverdager fra klokka 1 til 18 og de to siste lørdagene før valget. I tillegg så vil det jo også bli stemming da på NTNU i Ålesund, Ålesund sykehus, Søvik skole, Kiwi på Kverve, Ellingsøy, på alle helse- og sosialinstitusjonene i kommunen, og vi vil også ha ambulerende stemming, såkalt heimestemming. Nå er det jo dette valgmedarbeidersystemet Mobilize. Det vil jo Tove si litt om. Ja. Nå er det sånn at vi har sendt ut e-post til alle forhåndsstemmemottakerne. Det skal dere ha fått en e-post. Der er en lenke til Mobilize. Det er et system der vi legger alle vaktene inn. Og vi legger all informasjon til dere inn i den nettsiden. Og da har dere fått samtidig et brukernavn og et passord. Så jeg ber alle om å gå inn på den siden, logge seg på og sjekke hva vakter dere har fått, og godkjenne eller avvise vaktene dere har. Dere ser på siden her da, at siden heter alesund.mobilize.no, og det kan være lurt å legge den nettsiden som er snarvei på telefonen. Og det gjør dere med å velge legg på hjemskjerm på telefonen dere. For da slipper dere å holde på og lete opp og huske denne nettsiden for hver gang dere skal inn og sjekke om dere har fått en ny vakt, eller hvis dere må gi beskjed til oss om sykdom eller andre ting, andre beskjed dere vil gi til oss, og vi kan legge ut informasjon til dere. Og vi kommer til å legge ut lenke til denne her presentasjonen, og vi kommer til å legge ut mye informasjon der, som dere trenger etter hvert. Det var ikke det noen som har noen spørsmål i forhold til den Mobilize-siden? Eller fungerer det greit? Ja, vi kan ta spørsmål til slutt med, hvis at det er... Jeg lastet ned denne appen. Denne appen heter Mobilize, og den fungerte ikke. Så det, vi må gå inn på denne siden som dere har på mobilen. Da. Ja, du må gå på nettleseren. For det finnes en app som heter Mobilize. Ja, men det, den har ikke vi fått noe beskjed om, så det er ikke sikkert at den er klar enda. Da. Nei, den fungerte ikke. Tydeligvis ikke, sier det at du finner bare... Eller ikke kommer inn på den. Men vi kan jo teste ut, men vi har i hvert fall ikke fått til eller fått noe beskjed om at vi kan bruke noen app da. Det er sagt at vi må bruke nettleseren. Hallo? Ja? Til siste innspill der. Jeg også hadde Mobilize fra før, men det gjaldt til en annen institusjon. Så du kan legge den ned to ganger. Du kan gå inn på den lenken som dere har oppgitt, og så kan du legge den ned på hjemskjermen en gang. Og da har du begge.
du får ikke lagt inn i en allerede eksisterende Mobilize app. Nei, man må bruke den siste for å få den vakten som vi har lagt inn nå. Ja, altså, ja. Så jeg har jo to igjen nå. Jeg har to Mobilize-apper på min, fordi jeg har et annet system da. Ja, det blir på en måte som en snarvei, for det går via en appleser. Men det blir jo, det ser jo ut som en app. Men det kan være at du bare holder på den gamle, og så krysser vekk den, sånn at du har bare en, så ikke du... Jeg trengte ikke det. Nei. Det fungerer som bare det hos meg. Ja, det er veldig bra. Ja. Vi ser at det er veldig mange som har vært inne og godkjent voksne sine, så det er super. Ok, da går vi videre. Og da skal vi snakke litt om den praktiske gjennomføringen ute i valglokalet. Vi har jo det sånn at alle egne innbyggere, alle som er mantalsført i Ålesund kommune, der har vi en prosedyre. Det er at når velgeren kommer, så viser vi velgeren til et valgavlukke der alle stemmesedlene ligger alfabetisk i avlukket. Når velgeren er ferdig i valgavlukket og kommer ut med seddelen rett brettet, så går vedkommende til avkrysserbordet eller registreringsbordet. Og da er det sånn at hvis velgeren er ukjent, så skal vi be om legitimasjon. Vi skal søke opp velgeren i manntallet, og vi skal krysse av vedkommende. Vi må skanne valgkort hvis velgeren har med det, eller skrive ut fra Eva et valgkort hvis velgeren ikke... Nei, unnskyld. Nei, nå surer jeg litt. Vi søker opp velgeren i manntallet og krysser av vedkommende, stempler seddelen, og velgeren legger stemmeseddelen i urna. Nå har vi tenkt oss å vise en film, og det er det Kristin Amdam som skal gjøre. Så hvis du, Kristin, er klar, så kan du vise en film. Kjetil skal forhåndsstemme. Den første personen han møter i valglokalet er en valgmedarbeider, som forklarer Kjetil hvordan han skal gå frem for å avgi sin stemme. Her er en rekke ting som er viktig for Kjetil å vite. Kjetil velger stemmeseddel for partiet han ønsker å stemme på. Dersom han ønsker å gjøre rettelser på stemmeseddelen, har han mulighet til å gjøre det. Ved stortingsvalg setter Kjetil nummer til venstre for kandidater han ønsker å endre rekkefølgen på. Han kan også stryke kandidater ved å sette kryss til høyre for kandidatene. Stemmeseddelen skal brettes slik. Kjetil får beskjed om at han finner stemmeseddelene inne i valgavlukket. Så blir han vist til et ledig valgavlukke der han kan stemme. Husk at gardinen skal være lukket. Så kan han ta med seg stemmeseddelen og gå til valgmedarbeiderne. Valgmedarbeideren spør etter valgkort og identifikasjon. Valgmedarbeideren skanner strekkoden på valgkortet, får opp Kjetil i manntallet på skjermen og registrerer stemmegivningen. Skulle Kjetil ikke ha valgkort med seg, kan valgmedarbeideren enkelt søke opp Kjetil i manntallet ved å bruke for eksempel fødselsnummeret hans og dobbeltsjekke manntallet med legitimasjonen. Kjetil får så tilbake legitimasjonen. Mens Kjetil holder stemmeseddelen, stempler valgmedarbeideren den. Så legger Kjetil stemmeseddelen i urnen, og nå har Kjetil avgitt sin stemme. Da var det visst noen som hadde et spørsmål. Ja, det var... Tyra som spør i forhold til valglokalet på Moa, at hun får opp at det der er en adresse som viser til Nordre 818. Men det kan være en feil, for vi har fått de som har ansvar for mobilen som hjelper oss å legge inn opp adresse, fordi at dere kan sjekke inn og ut på vaktene dere etter hvert, hvis vi finner ut vi skal bruke det. Så det kan være en feil i forhold til adressen, men det er meint Amfi Moa. Og det, vi har ingen andre forhåndsstemme mottak der. Og så ser jeg at det viser til at det er fem vakter på den dagen.
5 personer skal være på vakt den dagen, og 3 ellers. Og det med stemme, for vi starter med 3 stykker, og så øker vi litt etter hvert. For det kommer sikkert til å bli litt mer kø og behov for flere etter hvert, så vi nærmer oss slutten på forhåndsstemmeperioden. Siste uka bruker det alltid å være mye kø, så derfor så har vi gjort det. Vi skal bare dele skjermen igjen. Så var det et greit svar, Tyra? Ja. Ok, da går vi videre. Da er det andre hovedkategori av velgere. Det er velgere som ikke hører til i Ålesund kommune, men i andre kommuner. De stemmene må vi ta imot i konvolutt, for de stemmene skal bli sendt til den kommunen der velgeren er mantalsført. Da er prosedyren sånn at vi viser velgeren til et valg av lukke der stemmesedlene ligger, og velger kan bruke avkrysningsstemmeseddel eller ordinær stemmeseddel. De som tilhører Møre og Romsdal fylke skal bruke ordinær stemmeseddel. De som tilhører et annet fylke skal bruke den avkrysningsstemmeseddelen med sånn blindetrykk. Bakgrunnen for det er at det ofte er forskjellige partier som stiller liste i forskjellige fylker. For eksempel så har Møre og Romsdal Helsepartiet, og det er ikke sikkert at det partiet stiller liste i et annet fylke. Og da kan man risikere at vi tar en stemmeseddel på et parti som ikke stiller liste i sitt fylke, og da kan stemmingen deres bli. Når velgeren er ferdig i valgavlukket og kommer ut med brettet stemmeseddel, så går vedkommende til avkrysserbordet eller registreringsbordet. Og hvis velgeren er ukjent, så skal velgeren vise legitimasjon. Man skal stemple stemmeseddel, og velger skal legge stemmeseddelen i en stemmeseddelkonvolutt. Vi skal skrive ut valgkort fra Eva, og stemmemottakeren må signere valgkortet. Stemmemottakeren skal legge stemmeseddelkonvolutten, den brune, og valgkortet ned i en egen omslagskonvolutt. Og velgeren skal legge omslagskonvolutten i egen urne. En urne som heter andre kommuner. Nå vil Kristin vise en film for framgangsmåten her. Vær så god, Kristin. Rashid skal forhåndsstemme. Han er folkeregisterført i en annen kommune enn den han stemmer i. Hvis Rashid er fra samme valgdistrikt, kan han bruke den ordinære stemmeseddelen. Dersom han ikke skulle være fra samme valgdistrikt, må han bruke avkrysningsstemmeseddel. Denne kan Rashid ikke gjøre rettelser på. Rashid blir vist til et ledig valgavlukke der han kan stemme. Husk at gardinen skal være lukket. Så kan han ta med seg stemmeseddelen og gå til valgmedarbeiderne. Valgmedarbeideren spør etter valgkort og identifikasjon. Valgmedarbeideren skanner strekkoden på valgkortet. Hvis Rashid har valgkortet digitalt, eller har glemt valgkortet, kan valgmedarbeideren enkelt søke opp Rashid i manntallet ved å bruke for eksempel fødselsnummeret hans og skrive ut valgkortet fra Eva. Valgmedarbeideren kan også fylle ut et blankt valgkort for ham. Rashid får så tilbake legitimasjonen. Mens Rashid holder stemmeseddelen, stempler valgmedarbeideren den. Rashid legger stemmeseddelen i en stemmeseddelkonvolutt. Så legger valgmedarbeideren valgkortet og konvolutten i en omslagskonvolutt, slik at valgkortet er synlig i vinduet på konvolutten, og gir denne tilbake. Til slutt legger Rashid denne i utenbysurnen, og nå har Rashid avgitt sin stemme. Sånn, da har vi sett en film om framgangsmåten. Og disse filmene, de ligger jo tilgjengelige da på valgmedarbeiderportalen.
Så det är bara att gå in där och så se det på nytt hvis man trenger det. Disse sendinger av konfluttstemmer, altså omslagskonflutter som skal sendes til andre kommuner, de skal sendes i en egen forsendelseskonflutt til valgstyret i den aktuelle kommunen. Og det er det da hos oss, så er det innbyggertorget som skal gjøre det. Når det gjelder de andre stemmestedene på Moa og Digernes, så vil vi fra politisk sekretariat komme og hente de konfluttstemmene og sørge for at de blir distribuert til rett kommune. Vi har jo også ambulerende stemmegivning. Og reglene for det, det er sånn at om det er noen som er syk eller ufør, hvis de er i isolasjon eller i karantene, så vil to stemmemottakere reise hjem til velgeren, sånn at han eller hun får avgi sin stemme hjemme. Velgeren må søke om å få stemme hjemme. Vi skal notere navn, adresse, mobilnummer og e-post på et eget skjema, og tid må avtales med sekretariatet i samarbeid med leiere av innbyggertorget. Dette blir en oppgave for innbyggertorget å ta imot sånne søknader, telefoner og notere ned og gi beskjed til oss. Som dere vet, så skal vi også rundt på helse- og sosialinstitusjonene. Og der vil det bli sånn at vi peker ut folk som skal ha gått på de forskjellige institusjonene. Og da vil vi ha sånne egne stemmeseddelsett som man skal gi til velgeren der. Dette vil vi komme tilbake til. Både det og ambulerende stemmegivning. Når det gjelder det som er nytt med valget denne gangen, det er dette med fokus på smittevern. Vi vet jo alle at vi står i en smittesituasjon som kan gå litt opp og ned i forskjellige kommuner. Og det overordnede målet for valget denne gangen, det er at ingen skal smittes med covid som følge av feil vi gjør i valglokaler. Og det vi tenker, det er at det skal være mulig å stemme uten å være nærmere andre enn en meter. Så vi må prøve å passe på at velgerne holder avstand, og at vi også holder avstand til velgerne. Og målet er at velgerne skal bruke mindre enn 15 minutter inne i valglokalet. Vi skal gi god informasjon til velgeren før han eller hun går inn i lokalet. Vi skal tilby håndsprit ved alle valglokaler når de går inn i lokalet og når de går ut av lokalet. Og om mulig så ønsker vi å ha ulik inn- og utgang i valglokalet. Det vil si at de kommer inn en utgang og går ut en annen vei. Og det er i alle fall på helsehuset på Moa så får vi til det. Vi må prøve å ha en god flyt i lokalet ved hjelp av skilting, ledeteip og skillebanen. Vi skal prøve å sette opp så bra som mulig det. Køen, hvis det danner seg kø, så skal den være ute. Og man må prøve å ordne dette så godt som mulig med hjelp av de folkene man er der og da. At noen kan passe på køen og informere de som står i kø. Og så kan man gi beskjed til oss i politisk sekretariat, så vil vi prøve å organisere vakthold ved behov. Når vi ser hvor mye behov det blir for det. Vi må prøve å holde det rent, rengjøre overflater med sprit, og også de pennene som ligger inne i valgavlukket. Vi må lufte godt hvis det er mulig, og så må vi ha et system for rengjøring av valglokaler. Når det gjelder dette med munnbind, så vil vi forholde oss til de nasjonale og lokale rådene som kommer fra våre smittevernledere. Vi vil på alle forhåndsstemmelokaler ha tilgjengelig munnbind. Og når det gjelder det med identifisering, hvis en velger har på seg munnbind, så kan vi måtte be vedkommende om å fjerne munnbindet for at vi skal greie å identifisere velgeren. Valgmedarbeidere, hvis man får mye nærkontakt, for eksempel ved assistanse av velgere, så kan man bruke munnbind. I utgangspunktet så avventer vi og ser. Så lenge vi kan opprettholde avstand i lokalet, så er ikke det noe krav eller påbud om munnbind. Men dette må vi avvente og følge de rådene som kommer fra myndigheter. Vi prøver
og tilstrebe avstand. Det er veldig viktig. Og hvis det er noen velgere som ikke kan komme inn i valglokalet eller ikke ønsker på grunn av et eller annet, så kan vi ta imot stemme utendørs. Hvis vi som valgmedarbeider skal assistere, for eksempel må være med inn i valgavlokket med en velger, så anbefaler vi bruk av munnbind. Men vi gjør å huske også at det kan være andre enn oss som kan være hjelper. Når det gjelder dette med velgere som er i karantene eller isolasjon, så er det sånn at alle har rett til å stemme. Utgangspunktet vårt og i all informasjon vi gir, det er at de som er syke ikke skal komme til valglokalet. De som har symptomer eller er syke skal ikke komme til valglokalet. De skal vente med å komme til valglokalet til de er friske. Og velgere som er i isolasjon eller karantene, det opplyser vi om at de må vente til de er ute av isolasjon eller vente til de er ferdig med karantene før de skal komme i et valglokale. Om de likevel skulle ønske å stemme, så skal de ta kontakt med politisk sekretariat. Innbyggertorget har jo også her i oppgave da, med noterende og videreformidlet beskjed til oss. Helsehuset på Moa har vi tenkt å bruke og sette av et eget område på baksida der til folk som kan komme i bil og avgi stemme ute der. Også de som er i risikogruppe, de kan komme på Moa helsehus. Vi har tenkt å bruke det som er litt sånn, det har vi også tenkt å ha som et sånt reservelokale på valgdagen hvis det skulle bli behov. Ja, og så er det, hvis du som valgmedarbeider ikke er frisk, du har symptom, er i karantene eller isolasjon, da må du ikke møte på jobben som valgmedarbeider. Da kan du bruke Mobilize for å melde fram fravær, eller si fra til politisk sekretariat. Nå skal vi snakke litt om bruk av EVA, og da vil Tove si litt om det. Ja, i alle forhåndsstemmer lokaler da, så vil jo det bli satt opp PC-er og vippere eller strekkodelesere og skrivere. Og det dere må gjøre når dere kommer i lokalet og skal starte en vakt, er at dere må logge dere inn på PC-en. Det kommer til å være forskjellige påloggingsnavn på hver PC som dere skal få. Og når dere har kommet inn på PC-en, så må dere logge inn på EVA. Der kommer til å ligge en egen snarvei på skrivebordet. Der dere trykker på og skal logge inn på EVA, og da kommer det opp et sertifikat, og så trykker dere OK på det. Og etter at dere har kommet inn da, så vil dere få beskjed om at dere må logge inn med min ID. Da bruker dere bank-ID på mobil, eller det dere måtte ønske, så dere har, alle har min ID på en eller annen måte. Så det må dere bruke for å logge på. Så når dere har kommet inn i EVA, og EVA er da det elektroniske valgadministrative systemet som vi bruker for å gjennomføre valget for å krysse i manntallet. For de som ikke vet det, og jeg er vant med at det er så mange som kjenner til EVA og vet hva EVA er, så jeg glemmer å si hva det er. Men når dere har kommet inn på nettsiden der, da, så får dere opp mulighet til å søke i manntall, og dere får opp, det første dere får det forskjellige roller. For eksempel hvis en av dere er satt opp på vakt på Moa Amfi og en annen dag på helsehuset, så vil dere få de to rollene. Og da er det viktig at dere velger riktig rolle når dere skal logge dere inn. For eksempel den dagen dere er på Amfi, så må dere gå inn på forhåndsstemme Moa Amfi og trykke inn på det. Og når dere kommer inn på siden, så har dere mulighet til å søke i manntall, og dere har mulighet til å registrere stemme. Så når dere får en velger som har vært og hentet seg en seddel og skal registrere den, så vil dere få opp mulighet til å søke. Det første bildet som kommer opp, det er bildet som dere bruker for å bippe inn strekkode som står på valgkortet. Så hvis en velger kommer med mobiltelefonen sin og har et elektronisk valgkort, så bruker dere den bippen som står der og bare leser av den strekkoden, så får dere automatisk opp den velgeren på skjermen oppe. Men dere må selvfølgelig kontrollere det mot ID. Og en annen måte, hvis jeg ikke har valgkort,
Og det samme gjelder på papir da. Hvis jeg kommer med i papirversjon, så kan dere vippe inn den med den strekkode leser. Og hvis jeg ikke har valgkort, så kan dere eventuelt søke inn med fødselsnummeret. Da må dere bruke alle 11 siffere og få opp belgen på den måten. Og alltid kontrollere mot ID. Og så har vi en måte der så går an å søke med manntallsnummer, men det bruker vi omtrent aldri, fordi at det er manntallsnummer. Da har jo de valgkortet hvis de vet manntallsnummeret sitt. Det er jo ingen som vet av de som kommer der skal velge. Og en annen måte, hvis dere ikke klarer å søke opp person, så kan dere gå inn på avansert søk. Da velger dere fane øverst, så dere ser på bildet her. Og så kan dere søke opp med navn, og hvis jeg hører til en annen kommune for eksempel, så kan dere velge der som står kommune og ha det blankt. Hvis dere ikke vet hva kommune de bor i, og skal bare søke opp person, så søker dere med navn, og så har dere blankt på kommune, og da vil dere få opp hva kommune tilhører. Og så vil dere få opp en beskjed om at denne velgeren tilhører andre kommuner. Dere må bruke konvolutt. Og da har dere fått tidligere nå vite hva rutine vi bruker da, for å ta mot i konvolutt. I tillegg så kan det komme en velger som kanskje har bodd mer enn 10 år i utlandet. Så dere ikke finner i manntallet, fordi at han står ikke i manntallet når han er bort så lenge i utlandet. Men da kan velgeren få et skjema med dere, der som fyller ut hvor han sist bodde, hvis han husker det, men med navn og adresse, der står alt som skal inn på det skjemaet. Og da må dere ta imot den stemmen i en konvolutt med å fylle ut et valgkort og putte det i konvolutt, sånn som vi har vist det tidligere. Og da er det viktig at det søknadsskjemaet følger konvoluttstemmen. Sånn fester det med en binder selv noe sånt, for at velgeren putter det inn. Og så i venstre hjørne da, så står det registrer stemmegivning. Så når dere har funnet rett til velgeren, så trykker dere på registrer stemmegivning. Da er stemmen registrert, og velgeren kan klikke seddelen sin i urnen. Ja, og så er det bare det som jeg nevnte så vidt i termen med andre, fra andre kommuner. Så får dere opp en rød melding som står at velgeren tilhører en annen kommune, og vi må ta imot i konvolutt. Når vi ser den meldingen, så må vi skrive ut valgkortet, hvis ikke da velgeren har med seg valgkortet. Og da velgeren får konvolutt å putte ned i, og så legger han valgkortet opp med den brune stemmen, så er det konvolutt ned i en ny konvolutt, og registrerer stemmen, og velgeren putter det. Da seddel i urna. Ja, er det noen som har spørsmål? Bare skrive inn dette her med valgkort. Det er jo en del som virkelig tror at de virkelig må ha valgkort, og at de ikke kan stemme hvis ikke de har fått valgkort. Slik er det jo ikke. Så hvis en velger kommer og ikke har med seg det, så trenger han å lage noe styr ut av det. Og det er jo, vi begynner jo å få ganske mange telefoner nå om at folk har ikke fått valgkortene sine, og ektefellene har fått, og naboene har fått, men jeg har ikke fått. Men vi vet jo ikke akkurat når velgerne får disse valgkortene sine, eller det elektroniske. Men i alle fall, hvis dere får velgere som kommer på lokal og tror de ikke kan stemme fordi de ikke har valgkort, så kan de som sagt det. Ja, det var en viktig presisering. Alle skal få lov å stemme. Avvik ved valggjennomføringen. Hjelp i avlukket. Det er jo sånn at velgeren skal i utgangspunktet være alene i valgavlukket, det er hemmelige valg. Men velgere med alvorlig psykisk eller fysisk funksjonshemming kan selv peke ut en ekstra hjelper blant de personene som er til stede i lokalet, eller stemmemottakeren kan hjelpe til. Det er velgeren selv som bestemmer.
Men forhåndsstemmen mot takeren må gjøre hjelperen oppmerksom på at han eller hun har taushetsplikt. Eksempel på avvik. Vi kan da, her ser vi en beskjed vi får i EVA, for eksempel her, at det er en som har allerede avlevert godkjent stemmegivning. Og da er det sånn at vedkommende kan få lov til å stemme, men da må den stemmegivningen tas i konflikt. For da må vi vurdere det i etterkant. Og det er stor sannsynlighet for at den stemmen blir forkastet. Altså avvik. Velgeren har stemt før, står ikke i manntall eller har ikke legitimasjon. Velger ønsker likevel å stemme. Hvis velgeren ikke har legitimasjon, så må velgeren forlate lokalet. For det er et absolutt krav at man må legitimere seg hvis stemmemottakeren ikke kjenner vedkommende. Hvis en ikke finner velgeren i manntallet, så kan en fylle ut et blankt valgkort. Og da kan vi, må vi også huske at det er en del velgere som kan ha hemmelig adresse. Da, hvis det er personer man ikke finner i manntallet, så har det i en på vanlig prosedyre med valgkortet og stemmeseddelkonvolutt og en omslagskonvolutt, og noter utenpå omslagskonvolutten ikke i manntall, for eksempel. Da blir det enklere for oss når vi skal håndtere de konvoluttstemmene. Ja, stemple og gjør vanlig prosedyre, og velgeren skal legge det i en egen urne. Det er jo også sånn at det kan oppstå noe som gjør at du må ta i bruk en beredskapsrutine. Ved strøm- eller kommunikasjonsbrudd til elektroniske manntallet, da må en ta imot i konvolutt. Man må bruke konvoluttprosedyrer, og da skal man bruke en egen beredskapskonvolutt i stedet for vanlig omslagskonvolutt. Vi må fylle ut valgkortet manuelt og bruke den konvoluttprosedyren. Velgeren skal legge beredskapskonvolutten i en urne. Og når tilgangen til det elektroniske manntallet kommer tilbake, da må vi jo avslutte beredskapsrutinen. Og der har vi et forslag til løsning, Tove, det kan du si litt om. Ja, hvis det for eksempel blir strømbrudd, så har jo alle PC-ene stått på med strøm i og har et batteri, så det fungerer en stund etter strømbruddet. Så da er det viktig å bare fortsette å bruke PC-en. Men selvfølgelig varer det veldig lenge, så må vi sette i gang beredskap, sånn som Elin sa. Og hvis det var nettet som dette ut, så har jo vi da mulighet til å bruke mobilnett og dele nettet med PC-en. Det er veldig mange som er kjapp og kobler over på mobil, så hvis noen får ordnet det og noen bruker det, så er det veldig bra. Da slipper vi dere. Men selvfølgelig, hvis det er Eva som er ute, så får dere ikke krysset i manntall, og da må dere bruke beredskap. Dere alle vil få beredskapskonvolutter, sånn at det er klart til bruk hvis det skulle skje. Men vi har brukt veldig få beredskap, heldigvis. Ja. Så hovedpoenget her er jo også at man skal ikke si at velgerne ikke får lov til å stemme, fordi at vi ikke har tilgang til manntallet. Vi har en beredskapsrutine som vi bruker i sånne tilfeller. Så valget går sin gang, uansett. De politiske partiene vi har i Møre og Romsdal, det er da 18 partier. Og de må vi passe på at de ligger i valgavlukket alfabetisk, og at vi også har de blanke stemmesedlene tilgjengelig for velgerne. Og så er det også veldig viktig å huske på dette her med å inspisere valgavlukket med jevne mellomrom. For det viser seg ofte at det er en del velgere som saboterer litt. Kanskje gjemmer unna og snur noen bunker og bytter litt på. Og så plutselig kan det komme en velger og si at de fant ikke det og det partiet. Så pass litt på det. Ja, så er det jo også sånn at vi har et sametingsvalg. Og i Ålesund kommune så er det mindre enn 30 som er manntallsført i samemanntallet. Og derfor så er det i Ålesund kun forhåndsstemming.
På valgdagen er det ikke mulig å stemme på sametingsvalget, kun forhåndsstemme. Og der har vi litt utstyr, så vi kommer til å fordele ut på alle valglokaler. Nå skal det sies at vi faktisk ikke har fått stemmesedlene til sametingsvalget ennå, de setter som vi skal få. Men det skal jo altså være blå stemmeseddelsett, blå avkryssningsseddel med partinavn, blanke blå stemmesedler, blå stemmeseddelkonvolutter og blanke valgkort. Og der skal du krysse av for at det gjelder sametingsvalget. Og så vanlige omslagskonvolutter skal vi bruke. Framgangsmåten på sametingsvalget. I Ålesund da, så skal ikke vi gjøre noe mer enn at vi skal ta imot forhåndsstemme i konvolutt, og vi skal videre sende de stemmer. Alle skal få lov til å stemme, velgere i Ålesund og andre kommuner. Og stemmeseddelen skal ikke stemples. Det er bare innbyggertorget som skal sende videre konvoluttstemmene til sametingsvalget. Og der er en egen liste der man kan se hvor stemmer skal sendes. For det er liksom varierende med hvem som er samevalgstyret forskjellige plasser, hvem som er opptellings. For eksempel så skal alle stemmene, forhåndsstemmene i Ålesund sendes til Oslo. Det er litt viktig at vi husker skill mellom stortingsvalg og sametingsvalg. Så hvis det kommer en velger og skal stemme på begge valgene, så er det kanskje lurt at han gjør unna stortingsvalget først. Og så går man over til sametingsvalget med konvolutt og den rutina som gjelder for sametingsvalget. Vi vil prøve å gi mye og god støtte til alle som skal gjelde valgmedarbeidere på forhåndsstemminga. Og vi i politisk sekretariat, det er da Bjørn Arild Haklem. Og så er det hos leder av politisk sekretariat og Dagrun Lorgen Jensen. Og så er det jeg, Elin Adele Moen. Så har vi jo Ingrid Rekdal Gjelle, Kristin Torine Amdam og Tove Flisnes Oppskar. Og så står det her kontaktpersonen Svittevern Vidar Tolle spørsmålstegn. Det er ikke avklart ennå, så det trenger dere ikke å legge noe vekt på. Vi i politisk sekretariat, vi vil gjerne bli kontaktet hvis det oppstår tvil eller spørsmål ute i valglokalet som dere er usikre på, så ta kontakt med oss. Vi vil ha mobiltelefonene og være tilgjengelig omtrent hele dagen. Noen av oss vil være tilgjengelig, kanskje alle. Og de første dagene i forhåndsstemme perioden på Moa Helsehus, Amfi Moa Digernese, så vil vi være til stede. Og gi praktisk opplæring og være der. Og, ja. Så vet jeg ikke om det, om Tove, dette med Eva trening, er det noe de kan gå inn og delta på, eller? Ja, vi må se litt på, vi har ikke fått lagt inn rolle i systemen, da, men vi kan prøve å få til sånn at det går an å trene, og de dagene vi er tilgjengelige på Digernes, så der vi starter, det blir jo på Moa Helsehus og Amfi Moa, der som Gotland var før. Der vil vi være første dagene, og da er det fullt mulig for de som ikke satt opp på vakter første dagene å komme innom for å teste om de kommer inn på min idé, og for å se litt på systemet og stille spørsmål til oss. Og se hvordan det fungerer. Det må dere bare gjøre. Ja. Og så vet vi jo at de aller fleste av dere er ganske drevne valgmedarbeidere. Og vi tenker at dette her skal gå veldig bra. Så vi ønsker alle sammen lykke til, i hvert fall. Det er den viktige jobben dere gjør for kommunen, å få avviklet valget på en trygg og god måte. Og så er det noen som har spørsmål. Vi har fått noen spørsmål her. Ja. Og det er på Skodje, der kommer vi til å passe på at dere får alt valgutstyret på plass. Jeg ser det kommer til spørsmål der. Og så er det spørsmål om gyldig legitimasjon. Og om førerkort på digitalt førerkort er gyldig legitimasjon. Og det er det. Så lenge det er navn og bilde på legitimasjon, så er det gyldig. Og det førerkortet må jo lastes ned via min ID, så det må jo være godkjent.
som legitimasjon. Og i tillegg så er det sånn at hvis at det en av dere kjenner noen godt, så har ikke dere nødt til å spørre etter legitimasjon. Det holder at dere kan gå god for den personen, men de må vite mye om den personen. Så i utgangspunktet så ønsker vi at dere skal spørre etter legitimasjon. Men selvfølgelig, hvis det kommer en datter eller en mor, eller, så skal man slippe det da. Men Tove, ja. Jeg har et spørsmål i forhold til dette her med hjelpere. Ja. Nå sier dere at det er det andre enn valgmedarbeidere som kan være hjelpere. Er det nytt? Det er nytt. Ja, for tidligere har jo det vært veldig presisert dette her med at hjelperne måtte være valgmedarbeidere, nettopp på grunn av dette her med at valget er ditt hemmelig. Eget og hemmelig, ikke sant? Mm-hmm. Så kommer det da en mann, et ekte par, og en av dem trenger hjelp, og mann vil, eller kona absolutt vil være med inn, altså, da har jo de mulighet til å påvirke. Ja, men det er endret. Så vi må bare forholde. Så det må vi bare forholde oss til? Ja, det må vi forholde oss til. Velgeren bestemmer. Ja. Men det er velgeren selv som bestemmer hva han vil ha med. Ja. De må jo kunne si at det jeg ønsker å ha med den eller den, eller en av valgfunksjonærene peker ut at jeg vil ha hjelp fra deg. For der kan du bestemme deg selv. Ja. Ok. Det er Lille Rustad her. Jeg er Lille Rustad her. Jeg har et spørsmål. Jeg sendte en e-post om det. Noe jeg reagerer på er at valgfunksjonærene driver med utspørring av folk som skal stemme om hvordan helse er, hvordan naboen er og sånne ting. Og det synes jeg vi skal poengtere at man ikke skal, for jeg synes det er ganske uheldig da. Det er nesten pinlig noen ganger. Ja, det er viktig å ta rollen til på den oppgaven som man har og tenke på det, for da skal ikke stå og diskutere helt andre ting når det er, i hvert fall ikke når man står og skal ha gjennomføre valget. Nei, men du spør, det kommer en og spør, så forteller meg, hvordan går det med mor din? Er hun på sykehus enda? Sånne diskusjoner. Og jeg kan ikke skjønne at noen tar seg tid til å gjøre det. Ja. Og kan gå litt til sies da, i hvert fall, og så prate med vedkommende. Men denne gangen, dette valget, må vi prøve oss å holde fokus på at velgerne skal raskt gjennom valget av lokal. Alle må være fokusert på de oppgavene de skal ha. Vi kan ikke stå nært opp i ansiktet og prate denne gangen. Vi må tenke på smittevern. Ja. Lidvar Giske, det går, har bedt om ordet. Ja, jeg kunne tenkt meg, jeg har sett opp på Diganes. Så er det i samme lokale som det har vært tidligere, Polarbad-lokaler det skal være nå, eller hvor det skal være nå? Nei, det skal være ute i det felles lokale der, opp med Braud. Og sport 1, ute i det lokale skal vi lage til. Ja, vel. Ja. Ja, det var det som var spørsmålet, for det er litt greit å slippe å fare og gå rundt og lete til dere, da, vet du. Det var lurt. Greit. Var det andre som hadde spørsmål? Det var vanskelig å se det da. Ja. Nå begynner jeg å forstå hvorfor ordføreren sliter litt. Hallo? Ja. Jeg lurte på, i valglokalene, så lurte jeg på, i forhold til universell utforming, om det er stemmeluker hvor det er, for eksempel er en lavere benk i enkelt en av dem. Eller. De valgavlukker vi har skal være tilpasset for rullestolbrukere, og det skal være universelt utformet alt utstyret vi har. Ja, ok. Og hvis det vil bli problemer på noen å klare å gjennomføre valget i et avlukke, så kan man selvfølgelig bruke disse her samle konvoluttene med alle sedlene i, og være behjelpelig for velgeren, sånn at velgeren får stemme uansett. Så det er viktig at dere prøver å løse det på best mulig måte, men avlukka er universelt utformet. Ok. Den andre, var det da flere som hadde bedt om ordet? Ja, Kari. Ja. Jeg har bare et spørsmål angående Eva. Når man kommer så gjennom disse forskjellige påloggingsalternativene og kommer dit hvor man kunne da til slutt bruke BankID,
vil det si da at jeg som valgmedarbeider må legge inn mitt personnummer for å kunne komme til den bank-ID-en? Du kan bruke bank-ID på mobil. Ja, det er det jeg bruker. Ja, da er det fødselsdatoen din du legger. Ja, ok. Ja. Men du må logge på med ID-en din. Ja, min personlige, ja. Ja. Systemet lager til sånn at det er det vi må gjøre. Ok. Det er et sikkert system. Ja. Flere spørsmål? Ja, hei. Jeg hadde et litt spørsmål. Takk for en fin gjennomgang forresten. Dette er jo helt nytt for meg. Jeg har aldri gjort dette før, så det var veldig kjekt å få se litt dette her nå. Men spørsmålet mitt, det var dette her med, jeg har meldt meg på noen sånne vakter i dette systemet, som jeg ikke husker navnet på i hvert fall. Mobileye. Ja, ja. og så ser jeg det at det som er kommet opp, som ser ut som er da mine vakter nå, det er litt mindre enn det jeg på en måte har meldt meg på. Da. Men jeg forstår det sånn at jeg skal forholde meg til det som nå jeg ser på det systemet, og ikke hva jeg har meldt meg til. For det er noen andre som har tatt det i vaktene, kanskje. Da. Eller? Det kan jeg forklare. Kan jeg prate med noe, forresten? Ja, det er Sindre Kvalvåg. Ja, det var det. Det var det jeg trodde, kanskje. Men det som vi gjorde med dette her mobilet, så er det jo det ganske nytt system for oss. Så med det samme når vi la inn vaktene, så ble det litt sånn at alle hadde mulighet til å ta en vakt. Men så endret vi, fordi at vi ønsker at vi vil bestemme hvor mange vi vil ha, og hvem vi vil ha på vaktene, og så kan han tinge seg på vakt. Og svare om han kan eller ikke, så må vi legge inn nye hvis dere ikke kan. Og sånn som jeg forstod det, så kunne du bare på ettermiddagene. Men hvis du kan mer enn det som du har satt opp på, så er det veldig bra hvis du sender oss en e-post, for vi mangler folk da. Så send en e-post hvis at du har mulighet til å ta flere enn det du har satt opp på. For jeg tror vi har satt opp det bare på noen ettermiddager, så vidt jeg kan huske. Ja, det var det. Jeg var kommet opp på 3 ettermiddager nå, men jeg hadde egentlig satt opp en hel dag også. Da. Eller jeg prøvde å melde meg til en hel dag også. Men ja, jeg kan sende noen e-post. Ja, gjør det hvis du kan det, for det er veldig bra. Ja, ok. Ja, vi har sagt at på Skodje skal vi gjøre det. Ja. Og andre spørsmål? Hvis det ikke er det, så tror jeg vi sier takk for denne gangen. Da. Og så vil vi jo komme tilbake med opplæring knyttet til selve valgdagen senere. Og vi vil også ha litt kontakt med innbyggertorget fremover når det gjelder dette med ambulerende stemming og så videre. Vi kan jo si sånn som disse skjema sånn som vi har vist til, der vi vil legge i en sånn utstyrskasse som dere vil få på der dere skal være og ta mot forhåndsstemme. Og i tillegg til det så vil vi legge litt veiledning i forhold til Eva og i forhold til denne presentasjonen som vi har hatt nå kan vi legge ved der. Og vi vil legge det ut i Mobileye og veldig mye informasjon som vi vil gi til dere kommer i Mobileye etter hvert. Ja. Så dere må bare etterlyse ting sånn at vi med blir minnet på at ja, det er kanskje lurt at vi informerer om. Så vil dere få mer informasjon. Ja. Ok, da takker vi for dette samlingen her, og så ønsker vi alle lykke til. Ønsker vi hverandre lykke til med gjennomføringen av forhåndsstemmingen i Ålesund kommune. Ja, takk for oss. Ha det. Takk for oss. Ha det. Ha det.